I går ettermiddag, ca. klokken 1500, ble det funnet en død person i et skogholt i Maridalen. Vedkommende ble funnet noen hundre meter nordvest for Hammeren. Hendelsen var opprinnelig meldt inn til brannvesenet som en mulig skogbrann. Når brannvesenet kommer til stedet, finner de en død person. Personen var forbrent. I ganske umiddelbar nærhet til åstedet ble det påtruffet en mann. Denne personen ble i utgangspunktet brakt inn etter politiloven for undersøkelser. Han ble utover ettermiddagen i går siktet for likskjenning, og i dag er siktelsen utvidet til også å gjelde drap. Dette ut ifra en helhetsvurdering av omstendighetene. Mannen er norsk borger, han er bosatt i Oslo. Han er i 50-årene, og han er kjent av politiet fra før. Han er som sagt siktet for drap og likskjenning. Vi vet ikke foranledning til hva som har skjedd her. Vi vet ikke hva som har skjedd på stedet. Vi har ikke identitet på personen som er funnet død.